Hei, folkens! Det er tidlig om morgenen, altså, og jeg er på vei til Sandefjord. Og jeg kjører en sinnssykt fet bil nå. Det er alt for mørkt for å vise dere, men I'm driving a Porsche! Jeg kjører Porsche. Det er bare sånn helt helt sinnssykt. Se på det her. Hvor digg er ikke det? Så det. Jeg skal ned til Sandefjord. Nå skal ikke jeg drive og vlogge mens jeg kjører, men skal vi skru av lyden? Sånn, ja. Jeg skal ned til Sandefjord. Jeg skal gjøre masse. Jeg forteller dere på veien. Alright, så jeg gadd ikke filme mens jeg kjørte bil. Det er jo ganske naturlig. Pelle skal hjelpe meg å filme litt etterpå, når jeg får hente han. Nå er jeg i Sandefjord, og jeg har nettopp vært i møte hos Komplett. Vi ser om du ser det. Der, vet du. Komplett. Så vi har vært i møte her sånn. Det kommer spennende nyheter, det kan jeg love dere. Så nå snart så skal vi til forelaget mitt i Tønsberg. Så vi skal kjøre dit nå, jeg venter på manageren min, Julius. Og så skal vi prate litt med dem. Ok, så da er vi på et veldig spesielt sted. Inni her bak meg så er en av Norges råeste flysimulatorer. Det er eget TV-team her som skal filme meg. Jeg har ikke lyst til å gå inn enda, men dere kan jo se her. Her ser dere inne i kokpiten. Så jeg skal kose meg litt med det her. Det kommer egen video fra det her, så dere skal få det med dere, selv om det ikke kommer i denne videoen. Halla! Hvordan går det? Bra! Hva med vannet ditt da? Ja, filmer du? Ja! Hei du! Jo, like så. Du må være med og se på bilen. Jeg gleder meg som søren. Skal vi bare låse studioet mitt først? Låse studioet, det kan være lurt. Åh, det er så sinnssykt kult å kjøre Porsche, og det er seriøst verdens mest komfortable bil. Er det det? Nei, Porsche er jo Porsche er Porsche, vet du. Det er kvalitet, altså. Nå er vi i studio til Pelle, vet du. Han har pyntet med juletre og så det. Her er det jul. Her er det jul, og TV2 var akkurat rett derfra. Ja. Spennende. Spennende, så skal vi ha PC-en. Er du klar for kino, da? Veldig klar for kino, altså. Haha, er det ikke fett? Det er dødsrå. Han ser inn, ja. Det er råeste bilen jeg noensinne har vært borti. Porsche, fokuser. Fantastisk. Fokuser da. Fokuser da. Da vet du. Åh, det er så deilig! Det er vakker bil. Kan vi skru den på? Ok, skru den på. Tilgang til vårt råeste mobilnett noensinne, slik at du kan få maks. Jeg skal ikke ha noe reklame i videoen. Ikke reklame for en gang. Nei, vi skal ikke nevne navnet engang. Så det er Porsche. Fy søren, det er så mye knapper her også, vet du. Her, liksom den delen som er under hånda mi her sånn. Det har, liksom her har du sånn sportmodus, du har sport pluss, så gjør den enda råere liksom. Du har luftfjæring, så jeg kan heve og senke bilen sånn. Det er helt sykt. Du kan ha offroad modus og mye forskjellig, og alt det som liksom er over hånda mi her sånn, er, dette er min side, og det er din side, og det er bare sånn varmestyring og sånn. Det er luksuriøs, det er ting. Ja, og så i taket her, så er det så sinnssykt mye knapper som styrer liksom alt av lys. Og det var behagelig lys. Deilig lys. Ja. Og liksom taklamper og alt mulig rart. Det er så sinnssykt mye knapper, og så sinnssykt mye å sette seg inn i. Og det som er veldig deilig for meg da, nå kjenner du ikke det rattet, men under rattet her sånn, så er det en knapp. Heated steering wheel on, så på vinteren, så blir det ikke kald på enda. Er ikke det deilig? Er det mulig, det er kjempedeilig. Så nå filmer Pelle for meg, fordi jeg kjører bil, jeg kjører jo Porsche, Porsche Macan. Det er en herlig bil, altså, det er så utrolig komfortabel. Så nå begynner vi å nærme oss huset til Pelle. Vi har vært på kino og sett på den nye Star Wars-filmen, på Bølgen i Larvik, det var utrolig fett. Jeg skal ikke spoile noe for dere. Dere må få med filmen selv. Skal jeg skru av musikken, sånn at det ikke blir noe copyright i bakgrunnen her.
Men ja, nå begynner vi å nærme oss, og nå kjører vi egentlig ganske offroad. Det er jo, jeg skal ikke si hvor Pelle bor. Det skal jeg ikke, men han bor ikke sentralt da, for å si det sånn. Det kan jeg si. Så nå får jeg testa bilen litt også, og herregud, det er jo null stress. Den kommer seg fram overalt, ass. Nei, jeg har blitt solgt. Jeg elsker den bilen her. Det er en fantastisk bil. Den er helt amazing. I love it! Så nå skal vi inn til Pelle. Vi er fremme nå. Jeg skal stoppe her sånn, sånn at dere ikke ser for mye. Så jeg må jo tenke litt på privatlivet til Pelle også. Det er ikke så veldig moro å bli forstyrret når man jobber. Men ja, vi skal ta stikke inn. Vi skal lage mat. Vi skal spise Oreo-kake til dessert og se på Dudesons. Det blir utrolig fett. Alright, så da er jeg blitt satt i arbeid av Pelle. Så nå skal jeg skjære opp søtepotetene her, mens du gjør... Ja, mens jeg skjærer opp noe hvitløk og... Ja. Så det, hva er det vi skal spise av? Vi skal spise en indrefilet og søtepoteter med noe hvitløk, og så en bernaisesaus. Åh, det blir så deilig! Det blir deilig! Og hvorfor har du valgt det i dag? Fordi jeg endelig smatte, Joakim! Kjenner du meg litt for godt, eller? Jeg kjenner for godt, ja, og vi har vært ute og kjøpt Porsche. Vi kjører Porsche! Jeg vet ikke om du har vist den da, men har du sett den nøkkelen? Nøkkelen er amazing! Se på den da, det er så dårlig lys her, skal vi se. Hvis vi kommer her... Åh! Det er vakkert. Det er amazing! Og logoen er jo så rå! Hvis dere blir flinke nok til å spille Minecraft her sammen, så kanskje dere kan kjøpe Porsche som skal gjøre det. Jeg er helt forelsket i Porsche. Ja, det er fantastisk også. Så nå er maten klar. Nå er den servert. Det er biff, indrefilet av okse og søtpotet og en nydelig saus. Nå skal vi se på Dudesons på TV-en der sånn. Quality time. Det var ekstremt dårlig lys. Men sånn er det. Nå er det kvalitetstid med Pelle. Åh, nå gleder jeg meg. Nå har jeg sovet og er på vei til Oslo. Fra Pelle, for jeg har noen møter i byen, som kan bli veldig interessant. Jeg skal ikke ta med dere så alt for mye på de møtene. Jeg skal møte en kar som jobber i et firma som heter Mirese. De driver med mye design og så videre. Vi skal ut og spise på Munchies etterpå, så det blir sinnssykt fett. Jeg elsker Munchies i Oslo. Det er så sinnssykt gode burgere der. Alright, folkens, så videoen ble jo kuttet ekstremt raskt, men det var fordi det var ikke så veldig mye interessant å filme dagen etter jeg hadde vært hos Pelle. Jeg hadde bare masse møter med diverse folk hele tiden, og når jeg var på Munchies og spiste med Petter fra Mirese, så var det egentlig bare jobbprat, og det var ikke så veldig mye interessant å filme. Men uansett, tusen takk for at dere så på, og det er liksom lille julaften, og jeg ønsker dere alle en fantastisk god jul. Så ja, det var en liten A Day in My Life. Jeg fikk dessverre ikke filmet fra forlaget heller, men når jeg var i den flysimulatoren, da var jeg der med forlaget. Så det kommer en egen film fra det, som jeg også kommer til å fortelle dere om. Jeg kommer til å laste opp den mest sannsynlig på YouTube-kanalen min etterhvert. Og det kommer også til å komme en artikkel i Minecraft-bladet mitt, Mineworld. Skal vi løpe og se på det? Siden jeg, når jeg var hos forlaget mitt, så hentet jeg to pappesker med nettopp bladene mine. Eller, skal vi se her nå? Jeg må bare fjerne noe først. Sånn. Og sånn, og så skal vi ha... Dette var veldig flaterende vinkel, var det ikke det? Alright, så! Hvis du ser oppi her, vet du, så har jeg boka mi oppi her sånn. Minecraft-boka. Så her har jeg masse eksemplarer av den. Herlig! Det er noen giveaways. Så ja, stay tuned. Disse bøkene og magasinene finner du forresten i... Blant annet Narvesen-butikker, og her er det bøker også. Ok, bøker og magasiner oppi der, tøft. Så ja, alle disse magasinene og bøkene finner du blant annet i Narvesen-butikker. Jeg tror også bøkene skal være tilgjengelig hos Ark og Nordli. Jeg begynte å trene, så jeg har sånne push-ups-greier. Prøver å komme meg i form da, vet du. Så nå har det vært alt for mye jobb, og jeg har ikke hatt muligheten til å trene, så jeg har lagt for meg skikkelig. Fått en skikkelig god mage. Fått en skikkelig god julemage, rett og slett. Men det er bare supert det. Bare å begynne å trene igjen. Så ja, magasiner skal være tilgjengelig på Narvesen
Coop-butikker, Rema 1000 og så videre. Bensinstasjoner, det samme med boka. Den skal være der den nå, tror jeg. Hvis den ikke er det, så er den dessverre utsolgt. Men uansett, folkens, nok en gang, tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Fikk jeg delt litt av min bilinteresse med dere også. Jeg håper dere digger det. Jeg har en superstor lidenskap for Porsche. Elsker Porsche. Det har vært favorittbilen min siden, eller favorittbilmerket mitt siden jeg har vært bitte liten, type 3-4 år. Jeg har liksom alltid sett Porsche 911. Den bilen skal jeg ha, har jeg sagt til meg selv. Hele tiden siden jeg var type 3-4 år gammel. Jeg hadde sånne små lekebiler, sånne Porsche-biler, sånne lekebiler. Så nå har jeg hatt muligheten til å faktisk, føre Porsche, som er helt sinnssykt. Det er helt drøyt, og jeg håper dere synes det er like kult som jeg synes det er kult. Men det er en stor lidenskap for meg, så det er utrolig moro å ha muligheten til å kjøre Porsche. Utrolig fett, utrolig herlig. Det er en stor glede. Det varmer hjertet mitt utrolig. Så hvis dere har lyst på mer bilfilmer, så kan jeg ordne det, altså. Det er ikke noe problem. Kan gjøre mye moro. Men uansett, nok en gang, folkens, jeg føler jeg repeterer meg utrolig mange ganger nå, men tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Sett gjerne igjen en tommel opp. Abonner hvis du ikke har gjort det. Del gjerne videoen med de du kjenner. Også de du ikke kjenner. Og så ønsker jeg deg en fantastisk god jul. Det må du love meg at du gjør ditt aller beste for. Jeg håper du får alt du ønsker deg. Så snakkes vi. I morgen så kommer det også en Survival Game spesial på julaften. Stay tuned. Jeg elsker dere. Jeg er glad i dere. Kos dere, altså. Dere er awesome. Så fortsett med det, og ha det bra.